Hallo, Mari. Hallo! Tusen takk for at du godtok invitasjonen min til intervjuet om samisk språk i Norge. Så god. Ja. Bare hyggelig. Ja. Hvor skal du opp og snakke nordsamisk i Tanne i Finnmark? Så hyggelig at du spør, og det er jo et veldig viktig spørsmål, og det er jo ikke en selvfølge at man vokser opp med å snakke samisk språk. Men jeg vil jo si at jeg er jo en av de heldige som vokste opp i en nordsamisk familie i Tana kommune, og hjemstedet mitt heter Bildan, Storfossen. Og vi snakket bare nordsamisk i vår familie. Og jeg gikk på en samisk skole i Sirma, og jeg lærte ikke norsk før jeg var 7 år gammel. Så vi praktiserte nordsamisk i familien min, og det var helt naturlig for meg. Og jeg tenkte ikke over at vi snakket samisk, fordi det var jo en naturlig del av min oppvekst. Ikke sant? Og så kjenner jo jeg at jeg er veldig stolt av mine foreldre, som var så tydelige på at vi skulle snakke samisk i familien vår. De var så stolte av bakgrunnen sin, og det var jo en helt naturlig del av oppveksten min å snakke samisk, og det kjenner jeg som en veldig fin gave. Mari, alle slektningene dine snakker samisk? Alle mine slektninger snakker ikke samisk, nei. Men de er samiske, men de forstår ikke samisk fordi at det har ikke vært en naturlig del av oppveksten deres å snakke samisk. Og det er jo det jeg sier, at i den samiske bygda jeg vokste opp i, så alle de snakket samisk i den lille bygda. Og jeg gikk på samisk skole og kjente meg veldig godt integrert i det samiske miljøet. Det var en oppvekst preget av en soliditet innenfor den samiske kulturen. Og jeg vil jo også nevne her i denne sammenheng at jeg var veldig heldig som hadde beskyttelsesfaktorer rundt meg. Ikke sant? For eksempel det her med at familien snakket samisk. Jeg gikk på samisk skole. Jeg hadde tilgang på samiske lærere. Jeg hadde også norske lærere, ja. Men altså de beskyttelsesfaktorene, jeg hadde samiske venner, jeg var med på samiske fritidsaktiviteter, så alle de beskyttelsesfaktorene der var veldig viktige for meg i oppveksten min, som jeg i ettertid, når jeg ble voksen, har reflektert over. Men Mari, gikk du på samiske barnehagen i Tana? Nei. Jeg har aldri gått i noen barnehage. Jeg var så heldig som hadde en mor som var hjemme. Min mor var hjemmeværende, og det var alltid så godt og trygt å ha mamma i familien og komme hjem. Så jeg følte at hun var der hele tiden. Faren min jobbet i politiet, så han var veldig mye ute og reiste. Men mamma var jo den trygge forankringen i hjemmet vårt. Og det var aldri snakk om at vi skulle gå i barnehagen. Ingen av mine venner gikk i barnehagen, og det var ikke på den tiden, så jeg føler at... Så du startet med samisk grunnskole? Ja, jeg startet på samisk grunnskole i en samisk bygd som heter Sirma. Jeg gikk på Sirma skole. Og alle mine medelever var samiske. Samisk var naturlig språk i skolehverdagen min. Ikke sant? Men jeg husker jo også at jeg hadde norske lærere. Og det interessante her er jo det at jeg hadde en lærer en veldig flink mattelærer, men han var norsk. Og jeg har jo i ettertid reflektert litt over det her, men hvorfor følte jeg ikke sånn mestring når det gjaldt matematikkfaget? Og det har jeg jo i ettertid tenkt over, at det må ha en sammenheng med at jeg hadde en norsk mattelærer. Og i og med at jeg ikke forstod norsk så veldig godt, så hadde jeg veldig mange huller når det gjaldt matematikken. Ja, og det ser jeg i ettertid, at det henger jo sammen med at jeg hadde en norsktalende mattelærer. Men jeg var veldig heldig som hadde også samiske
lærere i de andre fagene, og det har styrket min samiske kultur, det har styrket min samiske identitet. Mari, etter samisk skolen, gikk du på videregående skolen samisk også? Jo, jeg flyttet på noe som kalles for en internatskole. Jeg vet ikke om det er internatskole. Når jeg var ferdig med 7 år på grunnskolen i Sirma, så flyttet jeg til Seida, en internatskole, og der gikk jeg i 2 år, 8. og 9. Og internatskole vil jo si at da man bor på skolen og får undervisning på skolen. Så jeg var der i 2 år. Og jeg ser på de 2 årene som en veldig fin tid. Vi har en veldig sammensveitset gjeng som gikk der. Jeg ble kjent med flere elever da, kan du si. Større enn et sosialt nettverk. Og etter det så begynte jeg på Kirkenes videregående skole, som var veldig norsk. Og der kjente jeg at jeg hadde litt sånn utfordringer med å få innpass i det norske miljøet. Kanskje kjente jeg på en utenforskap, i og med at jeg kom fra en samisk familie, fra en samisk bygd. Og på den tiden var jo Kirkenes, det framstod jo som veldig norsk. Jeg kjente tydelig at jeg ikke var helt inkludert i det norske. Jeg ble kanskje sett på som hun samen som kommer fra Tana. Og jeg har veldig lyst til å nevne en ting. Jeg fikk en veldig god norsk venninne som het Tone. Og hun var veldig opptatt av å inkludere meg. Hun var veldig opptatt av at jeg skulle på en måte få en tilpasning i klassen. Og så sa hun til meg, men Mari, vi må jobbe vekk din samiske aksent. Fordi jeg sa jo kjole, jeg sa kino. Hun sa til meg, vi må jobbe de bort. Du må si kjole og kino. Sånn at det ikke blir så tydelig at du er same. Men hennes intensjon, det var jo bare det beste. Tone var et veldig godhjertet menneske, så hun ville bare det beste for meg. Så hun hjalp meg til å, på en måte, for hun mente at jeg snakket litt gebrokkent, og jeg var jo ikke kanskje så bevisst på den tiden, så jeg lot meg, ja, vi kan godt jobbe bort min gebrokkenhet når det gjaldt samisk. Ja. Så hun på en måte med de beste hensikter og beste intensjoner hjalp meg. På en måte som jeg ser nå i ettertid kan ha blitt oppfattet som negativt fra mitt ståsted i dag. Men hun mente det bare godt. Mari, gikk du på samisk høyskole? Ja. Jeg gikk på universitetet i Tromsø og på høyskolen i Kautokeino. Ja. Så det var også en fin erfaring å flytte og gå videre i utdanningsforløpet. Og jeg tenker at jeg ble veldig støttet av min mor og far i å ta høyere utdanning, så det betydde også veldig mye for meg. Men likevel det her med å kjenne på et utenforskap, og på en måte kjenne på at du ikke er god nok når jeg kom i videregående sammenheng, det var egentlig en litt sånn annerledes, men også en vond erfaring. Og hele tiden kjenne på det utenforskapet når jeg gikk på videregående skole. Da ble det veldig tydelig for meg at jeg er samisk. Så det ble et skille mellom hun samiske og de andre som er norske. Ikke sant? Da ble den der hierarkitenkningen at hun er av lavere byrd enn oss. Den ble så tydelig for første gang for meg når jeg gikk på videregående i Kirkenes. Hallo, Mari! Hallo, Sonny! Ja, synger du samme sang? Nå skal jeg synge en samisk sang som jeg sang veldig mye i barnehagen. Kjempebra.
Gå på Hilders tjocka Donja, hon kom i Leibarsan. Hej och låla, Kjempebra, kjempebra. Mari? Som samiske scenekunstner har du formidlet en rekke barneforestillinger både i Norge og i utlandet. Blant annet barneforestillingen Elsa. Hvordan henger det sammen med å fremme og styrke det samiske språket over hele verden? Mari? Kjempespennende. Jeg er opptatt av å bygge broer mellom det norske og det samiske og det internasjonale. Og jeg har jo vært veldig heldig som har vært i den posisjonen hvor jeg har fått lov til å på en måte formidle kunnskap, også gjennom fortellinger, joik og fortellinger, både i Norge og i utlandet. Og jeg tenker at samiske tradisjoner, de skiller seg fra det norske ved at det gjerne fortelles i kontekst med bestemte steder i naturen, bestemte hendelser, bestemte personer i historien. Så jeg tenker at gjennom eventyr så kan du formidle veldig mye kunnskap, og veldig mye kulturkunnskap også. Så jeg reiser jo til Paris sammen med min søster Annelise Johnsen Svart. Og vi har jo 5 ganger vært på ambassaden i Paris, eller de har invitert oss til Norges hus i Paris. Og der har vi hatt samiske forestillinger om Tuva og Julie som drar på nordlysjakt, og hvor min søster har formidlet kunnskap om den samiske kulturen og joik, og jeg har hatt fokus på fortellertradisjoner. Og nå har vi en forestilling som heter Elsa, og vi har tatt utgangspunkt i det levde livet til den viktige historiske personligheten Elsa Laula Renberg. Hun tok initiativet til det første samiske politiske møtet som fant sted i Trondheim 6. februar 1917. Og det møtet varte i 3 dager, ikke sant? Og det veldig mange ikke vet, det er jo det at på grunn av Elsa sitt initiativ til det politiske møtet, hvor hun inviterte samer fra Sverige og Norge, og det var på en måte starten eller bakgrunnsteppet for samenes nasjonaldag, som feires år etter år. Så vi ønsket å lage en barneforestilling om Elsa. Hennes viktige arbeid. Hvem var Elsa Laula? Hvem var Elsa som liten? Hva utrettet hun av store ting når hun ble voksen? Og jeg tenker den viktige historiske personen har vi, og det her er jo en tung politisk historie. Hvordan skal vi på en måte formidle en sånn historie, viktig historie til for eksempel barnehagebarn? Så den forestillingen har vi jobbet fram med vår fantastiske, hvordan skal jeg si, manusforfatter Gudny Ingebjørg Hagen. Hun har bidratt til at vi har klart å forme denne forestillingen til det den er blitt i dag. Så vi har jo reist rundt i hele januar, februar og mars, og også april. Så vi er blitt invitert til litteraturfestivalen i Lillehammer med forestillingen Elsa. Hun er en viktig personlighet å bli kjent med, både i barnehager og skoler, for å forstå, hvordan skal jeg si, forhistorien til samenes nasjonaldag, opprinnelsen til den, og hva var det som foregikk bak kulissene? Det er det vi forsøker å få fram gjennom forestillingen vår. Og jeg tenker at dette er jo et viktig samfunnsoppdrag også. Veldig viktig samfunnsoppdrag, fordi at samiske perspektiver i skolen, og samiske perspektiver i barnehagen. Og jeg tenker at dette er en unik inngangsport til å
bli kjent med Elsa. Og det forsøker vi å gjenskape og fortelle på en forståelig og pedagogisk måte gjennom forestillingen vår. Og den er blitt veldig godt mottatt. Og så kjenner jeg på en måte også den gleden at det åpner seg en portal mellom meg og Annelise og publikum. Ikke sant? Og den der vekselvirkningen og det samspillet mellom publikum og oss, den har vært så nyttig, og den har vært så nydelig. Og ofte er tilbakemeldingen fra publikum: nå lærte vi noe nytt om historien. Nå lærte vi noe nytt om samenes nasjonaldag. Nå skjønner vi på en måte, altså hvis ting blir satt i sammenheng, nå skjønner vi mer om hvorfor, hva som er bakgrunnen for samenes nasjonaldag. Man feirer den, men man har ikke alltid kanskje tenkt, hva er historien bak? Det er den vi på en måte formidler gjennom forestillingen Elsa. Dyrker fram den stoltheten, og det kjenner jeg veldig på, at skammen har jo vært der lag på lag på lag, gjennom fornorskningen i så mange år. Og jeg tenker den eneste måten å trumfe skammen på, det er gjennom stolthet. Var alle barneforestillinger på samisk eller på norsk? Altså, vi har jo fremført barneforestillingen hittil bare på norsk. Okay. Det avhenger av hvem som spør oss, bestiller oss inn. Er det en norsk eller samisk barnehage som bestiller oss inn, så formidler vi forestillingen på samisk. Reiser vi internasjonalt til Paris, Tyskland eller andre steder, så formidler vi den på engelsk. Okay. Så formålet er jo at den her skal bli synlig på alle de 3 språkene, sånn at fortellertradisjonene og joiken, for vi har også sydd inn joik inn i forestillingen vår. Sånn at det er en sammenheng. For jeg tenker på den her, samisk kultur har jo en holistisk måte å se verden på. Alt henger sammen med alt. Fortellinger, joik, og i fortellingene så er det også veldig mye barneoppdragelse, ikke sant? Som ligger, og veldig mye kulturkunnskap, historie ligger bak, så at man prøver å flette inn alle elementene inn i en fortelling, sånn som Elsa-fortellingen, ikke sant? Viktige historiske beretninger, vi har litt om joik, samisk kulturkunnskap, litt om flagget, litt om samiske klær, så man får på en måte veldig mye inn i den forestillingen. Og så skal man formidle den på barnehagenivå, på skole, til høyskoler, eller andre. Ikke sant? Så det her er en utrolig spennende reise med fortellerteateret vårt som heter Elsa. Så jeg tenker at jeg er veldig stolt av det vi har fått det til, ikke sant? Og vi er jo ambassadører for den samiske kulturen, og vi reiser for eksempel til utlandet. Jeg kan jo nevne at jeg og Annelise, vi har jo vært i Marokko. Vi har jo hatt samisk kulturformidling i Sahara-ørkenen. Vi har vært i Tyskland. Vi har vært i Paris veldig mange ganger. Det blir nok sikkert veldig mange andre reiser. Jo, vi har vært i Budapest. Og fortalt om samiske perspektiver. Der foreleste vi på universitetet i Budapest, eller Ungarn. Så det var også en veldig fin måte å knytte kontakter på. Og den varme responsen vi møter når vi er ute med fortellerteateret Elsa, det styrker, og det varmer hjertet mitt. Etter disse barneforestillingene vet mennesker at det samme språket finnes i Norge? Veldig interessant spørsmål at når vi var i Marokko, når vi var i Paris, så var jo ikke det alle som var klar over at det her var, at samene er urbefolkning i Norge. Det var ikke alle som var opplyst om det. Og da er det veldig fint å kunne på en måte ha den kunnskapsformidlingen om, og utvide perspektivene hos folk om den samiske kulturen. Det samiske språket er likestilt med det norske språket i Norge, at vi har et eget sameting, at vi har urfolksrettigheter nedfelt i grunnloven, ikke sant, sånne ting.
at det er viktige perspektiver å formidle ut til publikum, både nasjonalt og internasjonalt. Og det er veldig spennende å være en ambassadør i utlandet for det samiske. Ja. Fra Hongkong. Dukke fra Hongkong. Som har tatt på seg samiske klær. Ja. Og så har den så lyst til å reise tilbake til Hongkong. Tilbake, ja. Mary? Ja. Du er tidligere daglig leder i den samiske barnehagen Zizas, ja, i Oslo. Du har også bidratt til to kampene om samiske barnehagen i to bøker, nemlig samiske stemmer i barnehagen, ja, og Barn i by. Ja, Barn i by. Ja. Samt i en artikkel i første steg også. Kan du fortelle meg hvorfor arbeidet ditt er svært viktig for å fremme og styrke de samiske språkene i Norge? Mari? Ja, først vil jeg jo si at jeg var veldig heldig som fikk jobbe 15 år som daglig leder i den samiske barnehagen Zizas i Oslo. Og jeg tenker på, hvis jeg har lyst, jeg må bare si at på norsk side av Sápmi har alle rett til barnehage med et samisk innhold. Og da kan man jo si at det er et resultat av lange prosesser, og vedtatte lover og menneskerettighetsbestemmelser, og sett ut ifra et urfolksperspektiv, så er det ganske unikt i globalt sammenheng. Og det betyr jo at det viser en vilje til å løfte og styrke det samiske barnehagers pedagogiske innhold, også på det nasjonale plan. Og vi jobber jo veldig iherdig med akkurat det her med å styrke og løfte og synliggjøre det samiske i en storby som Oslo. Og jeg tenker på at samiske barnehager, det er bygd på norske perspektiver. Det er bygd på en norsk tenkning. Så samiske barnehager har jo gradvis funnet sin solide plass med sitt viktige pedagogiske innhold, som er litt annerledes enn det norske. For jeg tenker, vi har jo noe som kalles for 8 årstidshjulet. Vi forholder oss til 8 årstider, mens norske perspektiver forholder seg til 4 årstider. Så vi har en litt annen type innfallsvinkel til det pedagogiske arbeidet i samiske barnehager nasjonalt i Norge. Og jeg tenker at vi har jo ikke en egen rammeplan for samiske barn i Norge, eller samiske barnehager. Så det betyr jo at den rammeplanen for barnehager i Norge, vi har bare et lite kapittel som omfavner alle målgruppene og de forskjellige kravene om et samisk innhold. Og så er et viktig spørsmål man må stille seg, hva betyr det å være samisk i en storby? Hva er samisk i storbyen? Hva er samisk identitet for samiske familier som har valgt å bo i en storby, og barn som har valgt å vokse opp i en storby? Og hvordan skal en samisk barnehage være i en storby? Kontekst. Så jeg er så heldig som har vært med på å utforme den viktige virksomheten og plattformen for samiske barnehager i storbyen. Og det her med at
Fornorskningen har jo vart siden ca. 1850, og den pågår jo fortsatt. Og så tenker jeg, det må synliggjøre samiske perspektiver, for eksempel på høyskolenivå, respektive norske barnehager, norske skoler. Det har også vært en viktig del av arbeidet mitt i den samiske barnehagen. Parallelt med at jeg jobbet med å styrke og løfte fram den samiske barnehagen, og det verdisette, det pedagogiske arbeidet, sammen med de fantastiske ansatte der. Det har tatt tid på en måte, og også på en måte å få aksept for det samiske i en storby som Oslo. Og tenke hvilke type strategier skal vi ha for å bygge opp samisk barnehage? For vi har jo ikke bare nordsamiske barn i barnehagen, vi har lulesamiske barn, vi har sørsamiske barn. Så jeg tenker, vi har jo hele mangfoldet av samiske språk. Og jeg tenker, alle skal føle seg inkludert, alle skal føle seg sett, og alle skal føle seg verdisatt ut ifra den kulturen man kommer ifra. Ikke sant? Jeg er jo insider i den nordsamiske kulturen og i det nordsamiske språket. Jeg kan ikke snakke sørsamisk, og jeg kan ikke snakke lulesamisk. Og jeg tenker at for å imøtekomme og ivareta de barna som snakker både sørsamisk og lulesamisk i barnehagen, så måtte vi tenke kreativt og leie inn både sørsamiske og lulesamiske ressurser som kan styrke og støtte opp under den kulturen og det språket de barna har. Så det var også en viktig del av arbeidet, å se helheten og jobbe for å fremme helheten. Fordi at nordsamisk, lulesamisk og sørsamisk, det er 3 offisielle språk i Norge. I Norge, ikke sant? Og betydningen av å løfte det fram, det er viktig å synliggjøre forskjellene og likhetene. Det er jo så spennende å være i det mangfoldsfeltet. Og da var vi så heldige på den tiden jeg jobbet i barnehagen, å få inn både lulesamiske og sørsamiske ressurser. Mari, jeg har et spørsmål til deg. For barn av sin undervisning i og på samisk? I barnehagen så får de i og på samisk. Selv om Oslo er en forvaltningskommune som ikke er innenfor forvaltningsområdet, så får barn i Zizars samiske barnehage støtte til i og på samisk. Vi jobbet for å få mest mulig samiskspråklige ansatte, som er samiskspråklige ansatte. Sånn at barna blir møtt, sånn som jeg sa også på lulesamisk og på sørsamisk, sånn at alle behovene blir dekket. Men utfordringene her i Oslo er jo det at for å få virksomheten til å gå rundt, så måtte vi støtte oss av og til norske vikarer. Ikke sant? Det er jo også en av utfordringene. Hvordan jobbe for å få nok pedagoger i barnehagen, hvordan jobbe med å få samiske vikarer i barnehagen. Og jeg tenker å styrke sammenhengen mellom barnehage og skole utenfor samisk forvaltningsområde. Vi er avhengig av det for at vi skal på en måte lykkes. Vi må hjelpe hverandre. Samisk skole, samisk barnehage. Vi må hjelpe hverandre for å på en måte lykkes i å optimalisere tilbudet vårt. Når det gjelder språkkompetanse, formell utdanning, og behovet for pedagogiske møtepunkter. Jeg tenker at det er kjempeviktig å jobbe sammen og styrke hverandre som et fellesskap. Fordi at vi har jo, ikke sant, samisk barnehage, hele infrastrukturen rundt samisk barnehage er jo norsk. Foreldrene kommer kanskje langveis fra med barna sine til samisk barnehage, nettopp for at barna skal få den soliditeten innenfor språket, kulturen, den solide identitetsplattformen, hvor vi bygger fundamentet slik at de skal bli en gode samiske medborgere, skjønner du? Styrke de som menneske og kultur. Mari, snakker alle barn
i barnehagen samisk hverandre? Veldig interessant spørsmål at det var jo også en av utfordringene i barnehagen. Hvordan skal vi få lekemiljøet til å bli samisk? Okay. Ikke sant? Og jeg tenker at der medarbeiderne, pedagogene, en viktig aktør. Hvordan kan de hjelpe barna sånn at lekespråket på en naturlig måte kan bli samisk? Og vi må også stikke fingeren i jorda og være veldig realistiske. Vi i Oslo, vi en storby. Og naturlig nok så jeg jo i veldig mange sammenhenger at majoritetsspråket vinner, ikke sant? Når det gjelder lekespråket og samtalene barna imellom. Så der pedagogen og medarbeiderne viktig. Der de med og gir barna ord og begreper. Samiske ord og begreper, også i lekesammenheng. Og naturlig nok, i en storby så ble lekespråket ofte norsk barna imellom. Og det skal man ikke undres over, fordi at veldig mange samiske familier i Oslo, og også de familiene som har barn i barnehagen, de har norsk som hjemmespråk. Fornorskningen begynte i 1850, og vi har 7 generasjoner bakover i tid, har vi på en måte mistet språket vårt. Og det tar tid å bygge opp et språk som på en måte over så mange generasjoner blitt radert bort. Ikke sant? Det tar tid å bygge opp et språk. Det tar tid å på en måte bygge igjen, finne igjen styrken, soliditeten. Og jeg kjenner det som så fantastisk, det jo det at vi fortsatt har samiskspråklige pedagoger og ansatte i samisk barnehage. Skjønner du? Til tross for den harde fornorskningen. Det helt fantastisk. Altså den styrken og det fremtidshåpet, og den jo der i det samiske. Og vi ser jo ungdommen i dag, hvor stolte de av den samiske kulturen. Og det gir jo gode ringvirkninger. Også til resten av befolkningen. Vi stolte, og vi fremtidsrettede, og det så mye fantastisk som ligger der når det gjelder den samiske kulturen. Også i fortsettelsen. Og det som også veldig fint, det jo det at vi har samisk barnehage i Oslo, har jo fulle plasser, og det lange ventelister. Og det jo et viktig politisk signal til sentrale myndigheter om at ja, det behov for en samisk barnehage. Kanskje det behov for flere samiske barnehager. Og fordi at forskning viser at flere og flere samer flytter til storbyene, søker seg til storbyene. Og da må man ha et pedagogisk tilbud som favner om de familiene som har valgt å flytte til storbyene. Og det her må ha samiskspråklige ansatte, det jo av stor betydning. Og jeg tenker på at de bøkene jeg har vært medforfatter i, Barn i by, der tok vi utgangspunkt i de samiske stedene i byene. Ikke sant? Hvor vårt tilholdssted i byen? Det skriver jeg litt om i kapitlet mitt i Barn i by. Hva vårt samiske sted i byen? Ikke sant? Hvor det vi drar på tur? Hvor det vi finner vårt sted? Hvor vi finner på en måte, ja, her vårt sted, her har vi lyst til å være når vi drar på tur. Jeg skriver litt om betydningen av det. En liten samisk sida. Sida, det betyr jo fellesskap, ikke sant? På tvers av. Altså sida betyr i utgangspunktet et fellesskapssted mellom samiske familier ut ifra en reindriftskontekst. Men vi kan jo flytte sida-ordet også til en storby. Her vår side. Og samiske stemmer i barnehagen, der skriver jeg om betydningen av 8-årstidshjulet. Og så har jeg jo vært med i en del forskningsartikler om samisk barnehage og betydningen av å ha en samisk barnehage. Det 8 samiske årstidene og få til teknikker i barnehagen. Pedagogiske teknikker. Pedagogisk, ja. Ja, det fint. Vi forholder oss til 8-årstidshjulet. Eller vi forholder oss til tenkningen bak 8 årstider. Når jeg vokste opp i Tana, så forholdt jeg meg til 8 årstider, ikke til 4 årstider.
Ikke sant? Og tanken bak 8-årstidshjulet jo reindriftens eller hvordan aktiviteter gjennom hele året. Ja, ja. Hvilke type aktiviteter, samiske tradisjonsaktiviteter, forankret i 8-årstidshjulet? Hva skjer til enhver tid i det eller i 8-årstidshjulet, ut ifra, hvordan skal jeg si, reindriftssamenes arbeidsmåter? Og vi har jo på en måte laget 8-årstidshjulet ut ifra et byperspektiv. Og vi kan ikke sammenligne 8-årstidshjulet i et byperspektiv med et 8-årstidshjul i for eksempel i en samisk barnehage i Finnmark. Det to forskjellige ting. Ikke sant? Fundamentet og tenkningen det samme, men vi har forskjellige årstider. Vi har forskjellige aktiviteter. Den samiske infrastrukturen i en samisk barnehage i nord, de har alt rundt seg. Her får vi ingenting gratis. Skjønner du? Vi har ikke naturlig et reindriftsgjerde her i Oslo rundt oss. Så vi må finne våre egne pedagogiske måter å jobbe på, som på en måte tar utgangspunkt i 8-årstidshjulet, men former den ut ifra vårt ståsted som bybarnehage, sånn at bysamiske barn kan kjenne seg igjen. Og så må vi litt vekk fra det her med stereotypiene, eksotifiseringen. Jeg tenker det også viktig å undervise i noe annet enn stereotypier, også i barnehagen og i skolen, ikke sant? Fordi at, som jeg sa til deg tidligere i sted, at mangfoldet så stort. Det samiske mangfoldet veldig stort, og det veldig spredt. Og vi i samisk barnehage lager vårt 8-årstidshjul ut ifra de aktivitetene som var naturlig for oss i en bysammenheng. Marie, jeg har et interessant spørsmål til deg. Med bare en sameskole i Oslo og en barnehage, samiske barnehage i Oslo, men med 1387 mennesker i Oslo oppført i valgmannstallet i Sametinget i 2023, så tror du at det nok samiske barnehager og skoler i Oslo? Nå skal ikke vi henge oss så veldig mye opp i de tallene du sa nå. Jeg tenker jo at vi en veldig positiv utvikling. Både samisk skole og samisk barnehage jo i en veldig fin utvikling. Det skjer et godt utviklingsarbeid både på skolen og i barnehagen. Og jeg tenker at det burde vært flere samiske treffpunkt, flere samiske møtearenaer, hvor man kan møtes på tvers. Ikke sant? Vi har fantastisk tilbud på samisk hus, men kanskje i fortsettelsen i fremtiden at vi trenger flere møtearenaer. Kanskje idrettsanlegg, hvor man kan ha felles aktiviteter. At man på en måte utvider tilbudet. Nå tenker jeg samisk hus, samisk skole, samisk barnehage, men at vi har enda flere treffpunkt, møtearenaer, hvor vi kan utvikle og utforske det samiske i enda større grad, ikke sant? Men til det kreves det økonomiske rammer til. Så man må bare tenke igjen utenfor boksen og tenke ut, ok, hvordan skal vi nå i fortsettelsen øke tilbudet for den økende samiske befolkningen i Oslo? Og jeg tenker at det jo bare fantasien som setter grenser for det. Men gjerne flere treffpunkt, som jeg sa til deg nå, idrettsanlegg, ikke sant? Møteplasser hvor barn kan på en måte få utviklet sine ferdigheter når det gjelder idrett eller andre aktivitetstilbud. Synes du om det vil være flere samiske barnehager og samiske skoler i Oslo i fremtiden? Vet du hva som hadde vært drømmen? At samisk barnehage og Oslo samiske skole ble slått sammen under ett tak. Tenk så fantastisk. Da kunne vi ha et større samisk faglig miljø, vi kunne ha dratt veksler på hverandre når det gjelder ansatte bemanning.
å ha alt under ett tak, tror jeg hadde tenkt en ny relokalisering av tilbudet. Det tror jeg hadde faktisk vært med på å styrke det samiske profesjonsfellesskapet i Oslo. At man har alt under ett tak. Jeg synes at for å fremme det samiske språkene i Oslo, vi trenger flere samiske barnehager og samiske skoler i Oslo, slik at flere mennesker kan lære samisk språk. Jeg tenker jo at drømmen hadde jo vært en samisk skole hvor du får undervisning både i og på samisk. Ikke sant? At du får undervisning i samisk på alle fag. Det hadde jo vært drømmen å ha det i Oslo. Men jeg vet jo også at det er snakk om å etablere en ny samisk barnehage, enda en samisk barnehage i Oslo. Kanskje vi får til i fortsettelsen at det blir en samisk skole med undervisning i og på samisk, og nå kommer det også enda en samisk barnehage. Så jeg tenker at den samiske har fantastiske muligheter i Oslo for fortsettelsen. Og jeg ser jo også at Oslo Met har jo også tatt det her på alvor med å ha samiske perspektiver implementert i utdanning. Det er kommet mer og mer tydelig frem at man har det etablert i profesjonsfellesskap eller profesjonsutdanning, både i lærerutdanningen og i barnehagelærerutdanningen. Hallo, Mari. Hei. Du samisk lærer i den Oslo samiske skole. Jeg har noen spørsmål til deg om Oslo samiske skoleopplæringen. For elevene av sin undervisning i og på samisk? Først vil jeg jo si at alle samiske elever i Norge, de har rett på samisk opplæring i samisk. Altså det vil si uavhengig hvor i landet du bor. Ikke sant? Det vil jeg aller først si. Og så tenker jeg at elever som bor for eksempel i språkutviklingskommuner eller språkrevitaliseringskommuner, de har etter sameloven paragraf 1-3 rett til opplæring i og på samisk. Oslo samiske skole ligger utenfor samisk forvaltningsområde. Så vi har ikke opplæring i og på samisk. Vi har bare tospråklig opplæring i samisk. Det vil si at vi har kun fokus på samiskfaget. Vi har ikke opplæring i naturfag, i matematikk, i engelsk, skjønner du? Så det betyr at vi har bare opplæring i samisk. Fokus på det samiske språket. Det er veldig viktig å si at elevene går ikke fast her. Ikke sant? Det her er på en måte en drop-in-skole. Elevene sogner til sine respektive nærskoler som er spredt utover hele Oslo. Vi har elever som kommer fra 40 ulike nærskoler i Oslo. Og det vil si at noen elever har samisk 2 timer og 25 minutter en gang i uka. Og de elevene som har samisk 1, det vil si de elevene som har samisk som morsmål hjemme, de er her 4 timer og 25 minutter. Det vil si de er 2 ganger i uka her. Mens de elevene som har samisk 2 og samisk 3 og 4, de er her bare 1 gang i uka. Så det her er på en måte en drop-in-skole. Ikke sant? Hvor de kommer hit med taxi, og så reiser de tilbake med taxi til AKS eller sine nærskoler, eller hjem. Det er veldig spennende å jobbe i en kommune som er utenfor forvaltningsområdet, men hvor lovene og regelverket er så tydelige på at alle elever skal likevel få et tilbud om samiskundervisningen, ikke sant? Det er lovpålagt tilbud. Og så vil jeg jo si at Oslo kommune har jo satset veldig mye på å videreutvikle samiskopplæringen i Oslo gjennom en strategiplan som ble vedtatt i oktober 2021. Altså tanken bak er jo at samisk opplæring skal få bedre vilkår for opplæringen i fortsettelsen.
Og det her med å heve kvaliteten for samiske elevene våre det viktigste fokus. At opplæringen blir styrket gjennom kvalifiserte lærere, som også en stor utfordring for Oslo samiske skole. Hvordan få tak i kvalifiserte lærere, ikke sant? Ja. Hente inn gode krefter som på en måte som ønsker å være her og være med på å dra lasset. Det fantastiske tilbudet vi har her på Oslo samiske. Rekruttere og beholde samisklærerne. Også et viktig fokusområde for oss. Mari, jeg vil gjerne finne ut hvor mange elever har samisk som morsmål. Kanskje 6 har samisk som morsmål hjemme. Cirka 6 familier. 6, ja. Elevantallet. 7-3, ja. Bare 6 morsmål? Cirka. Så resten som andre språk? 67 andre språk? Andre språk, altså da mener du norsk som hjemmespråk, norsk som hjemmespråk. Okay. Men de får jo tilbud her, ikke sant? Altså vi har jo nivåinndeling her på Oslo samiske skole. De som har samisk 1, de som har samisk 2, de som har samisk 3, ikke sant? Så vi har jo nivåinndeling i for eksempel de elevene som på en måte samiskspråklige, som har samisk som morsmål, de i en klasse, og der snakker læreren bare samisk. Men de familiene som har samisk som andre språk og norsk som første språk, der underviser vi både på samisk og norsk her på Oslo samiske skole. For eksempel jeg underviser elever som har norsk som hjemmespråk, men har samisk bakgrunn. Alle elever som går her har samisk bakgrunn, med unntatt av 2. Som har en litt annen bakgrunn, Okay. Men, og da, når jeg underviser her i klasserommet, så bruker jeg både samisk og norsk parallelt. Så jeg oversetter alt det jeg sier på samisk til norsk, sånn at de elevene jeg har i klasserommet skal forstå det. Ikke sant? Dette også et resultat av fornorskningen. At man har på en måte ikke fått muligheten, eller man har ikke ønsket å lære seg samisk. Nå snakker jeg om enkelte familier, fordi at fornorskningen har fratatt de den muligheten, som har gjort at man på en måte ikke kanskje har vært bevisst nok, eller man har skammet seg over sin bakgrunn. Dette handler jo også om modningsprosesser, at man ser etter hvert betydningen og verdien av det samiske språket. Jeg vil gjerne finne ut samisk. Hvor mange? Samisk, hvor mange? Sørsamisk, lulesamisk. Lulesamisk. Du kan si sørsamisk har 4. 4. Okay. Lulesamisk 1. 1. Fjernundervisning. Fjernundervisning på internett? Ja, internett, ja. På internett, ja. Resten for nordsamisk, ja. Og så andre språk, hva tenker du på her da? Andre språk hjemme. Det var det da må du skrive andre språk hjemme. Det kan være forskjellige språk. Også vi opptatt av å bevare det samiske språket. At det samiske språket skal ha en bærekraftig framtid, men vi må også beskytte det. Så det vi veldig opptatt av. Det hovedfokuset vårt. Og hovedfokuset vårt samisk språk her. Men så kommer jo alt det andre igjen. Samisk kultur, samisk historie, samiske mattradisjoner, samiske fortellertradisjoner, samisk musikk, og alt det andre følger jo med, ikke sant? Livsmestring som en viktig del av samisk barneoppdragelse, så alt jo på en måte implementert i opplæringen vår, men det samisk språk som hovedfokus. Og det her med å hjelpe eleven til å styrke ståstedet sitt som menneske og kulturbærer, det så viktig. Styrke de, være med på en måte som en støttende stillas for våre fantastiske elever. Og vi jobber jo ut ifra kompetansemålene, overordnet læreplan, fagfornyelsen kom jo i 2020, og det betyr at det samiske, det fikk et større fokusområde i fagfornyelsen som skjedde i 2021. Og strategiplanen som jeg snakket om i sted, som Oslo kommune satser veldig stort på,
jo det her med at det samiske skal mer inn også i respektive norske skoler i Oslo. De pålagt å undervise om samiske perspektiver på deres respektive skoler. Men der kjenner jeg, altså jeg har vært i kontakt med veldig mange norske lærere. Jeg har jo reist rundt på respektive norske skoler i Oslo og undervist om samiske perspektiver, og der møter jeg lærere som kjenner på en veldig tilkortkommenhetsfølelse når det gjelder å undervise om samiske perspektiver. For at man har ikke hatt det implementert i profesjonsutdanningen. Marie, hvor mange elever har ingen samisk bakgrunn? Vi har 2. 2? Ok. Vet du hvorfor foreldre sender barn til en samme skole, men uten samisk bakgrunn? Ja, det vet jeg. Ja, veldig spennende at de 2 elevene jeg sikter til, de har bodd i Kautokeino i 2 år, og de lærte seg samisk. De bodde i Kautokeino, og så flyttet de til Oslo. Også for å videreutvikle språk og bygge videre på det, de bakgrunnskunnskapene de hadde opparbeidet seg i Kautokeino på skolen der. Så fikk de lyst til å komme hit. Kjempebra. Ja, kjempebra, ikke sant? Og det som også er veldig bra med Oslo samiske skole, det er jo det at vi har små elevgrupper, vi har god voksentetthet, og vi har veldig mange muligheter for å følge opp elevene våre, ikke sant? Og det er jo kjempepositivt. Og så vil jeg jo bare sånn kort fortelle deg at vi har alle elever plasseres i grupper med andre elever der de er omtrent på samme nivå når det gjelder samisk eller det faglige nivået. Og så vi tenker jo også på det her med den sosiale fungeringen. Ikke sant? Vi er jo opptatt også av det sosiale. Aldersblandede grupper, at alle skal trives, bli godt mottatt, kjenne seg at de har det her trygge ståstedet her på Oslo samiske skole. Så denne her identiteten til elevene, bygge opp et samisk miljø utenfor samiske distrikter er så viktig. Styrke den samiske identiteten til elevene, det kjenner jeg er så viktig. Også et viktig arbeid. Styrke de som menneske- og kulturbærer. Jeg håper at denne antall skal være høyere. At det blir ikke sant? Ja. Men det også som er veldig positivt utvikling, hvis jeg skal tenke litt på statistikk og sånn, det er jo at elevantallet er på oppadgående. Kurven peker oppover, og det er jo så positivt for oss. Fordi at jeg tror at vi må snart utvide lokalitetene for Oslo samiske skole, for vi har jo fantastiske lokaler her. Vi har et forholdsvis nytt bygg, og du ser jo det er flott her. Utsmykkingen av samisk kunst er fantastisk her. Så vi har gjort veldig mye for at lokalitetene, de ligger fantastisk til. Helt nede ved sjøen her. Ormøya, nydelig. En liten skole, forholdsvis liten skole i Oslo-sammenheng. Og vi holder også på å lage, altså hvordan skal jeg si, på strategiplanen står det også at vi holder på å lage, eller skal lage vårt eget samiske tun. Samisk sida, hvor vi på en måte skal ha vårt eget sted med samiske bygninger, lav og alt det her. Og det er under opparbeiding nå da. Marie, hva er utfordringen for deg med denne Oslo skole og Oslo barnehagen for å fremme de samiske språkene i Norge? Hvordan du overvinner disse utfordringene, Marie? Jeg tenker jo at vi må se litt kollektivt på det her. Jeg tenker at samiske virksomheter i Oslo, de må tørre å tenke nytt og annerledes. Vi må tenke nytt og annerledes i organiseringen av samisk opplæring for å bedre profesjonsfellesskapet. Og vi må se sammenhenger
fra 0 til 19 år for å lykkes. Altså nå tenker jeg barnehagen og skolen i ett, ikke sant? Hvordan skal vi på en måte arbeide frem felles virkemidler for rekruttering og kompetanseheving for å beholde samisklærerne, for å beholde pedagogene i barnehagen? Hvilke type strategier må vi jobbe fram? Jeg tenker at det må til det må en sånn felles kollektiv løft for å styrke det samiske i Oslo. Og mye veldig, veldig bra. Men jeg tenker på spesielt det her med å beholde lærerne. Vi må tørre å tenke utenfor boksen. Vi må være rause med goder til de ansatte, både i barnehagen og skole. Og det kan kanskje utgjøre en forskjell på om de blir eller ikke blir i virksomheten, skjønner du? Vi må tørre å tenke, vi må ikke hele tiden tenke likt arbeid for lik lønn. Og vi må ikke sammenligne oss med norske barnehager og norske skoler, fordi at det ulikheter der, ser du det? Vi har helt andre utfordringer for å kunne lykkes med vårt arbeid i å fremme samisk språk. Og det tenker jeg at det må majoritetssamfunnet ha forståelse for. At vi må tørre å tenke at kanskje samisklærerne må ha andre goder for å bli i jobbene sine. Fordi at det jo åpenbart mer jobb. Vi skal oversette dokumenter, vi skal, sånn som jeg sa til deg i sted, undervisningsspråket både på samisk og norsk. Det trenger ikke norske lærere å ta hensyn til. Når jeg står i klasserommet, så må jeg tenke norsk. Jeg må tenke to språk hele tiden for å ivareta elevene våre. At de skal kjenne på en motivasjon i bunnen. At de skal kjenne at de blir ivaretatt både språklig og sosialt, ikke sant? Og det viktig, og det noe ikke respektive norske lærere trenger å tenke på. Jeg har jo vært her som lærer i 3 år nå, og så ser jeg på en måte tilgangen til digitale undervisningsmidler de har på samisk. Ja, de på en måte, vi får mer og mer av det, men hvis jeg skal sammenligne med norske skoler og tilgangen de har på nettressurser, de har alt, og vi har ikke så mye. Og så tenker jeg liksom, her må vi kanskje drive og kopiere fagbøker, vi må oversette, vi må være kreative i vår måte å undervise på, for at undervisningen skal treffe våre elever. Da tenker jeg at vi har ikke tilgangen til undervisningsmaterial litt annerledes enn det kanskje norske skoler og barnehager står overfor. Så der ligger utfordringen. Rekruttere og beholde kompetente lærere, barnehagepersonell. Og vikarer også en utfordring, både i samisk barnehage og i samisk skole. Det her med samiske vikarer vokser ikke på trær. Og hele tiden den innsatsen for å finne de gode vikarene, for at virksomheten skal gå rundt, ikke alltid like enkelt. Jeg tenker det også en av utfordringene vi står over. Og så tenker jeg litt på det her med Oslo Samiske Skole, som jeg sa til deg tidligere i dag. De har jo elever som kommer med taxi. Taxi en utfordring. Ofte må elever sitte kanskje 1 time i taxi før de kommer hit. Og ikke bare det, men så har vi også taxiforsinkelser. Det en stor utfordring som Oslo kommune må ta på alvor. For hvis for eksempel, det her et eksempel, vi har kanskje en undervisning som begynner 12 her, så taxien forsinket og kommer ikke hit før 1:55. Men jeg tenker, det har spist opp 20 minutter av den verdifulle undervisningen vår. Det en utfordring. Men vi positive, og jeg tenker at det samiske har en så fin framtid foran seg. Og det her må styrke den oppvoksende generasjon. At den jobben vi gjør her og nå, at vi bevisste vårt ståsted som læringsforbilder, skjønner du? Og at foreldrene læringsforbilder. Det også kjempeviktig at vi sammen står, at vi hjelper hverandre, at vi gir hverandre den lille hjelpen i tide. Sånn at man ikke kjenner seg alene, men at vi har det der kollektive bevisstheten. Vi bevisste på at den jobben vi gjør her og nå på Oslo Samiske Skole, det får stor betydning for framtiden.
med de elevene som går her. Ser du den? Ja. Tusen takk for at du deltok i denne video på kanalen min. Det var veldig hyggelig. Jeg føler meg veldig beæret. Takk for at du inviterte meg inn. Ologisto.